en del av en skjult statistikk som må frem i lyset, mener Carl I. Hagen. I dag får de avslag fordi det ikke er plasser ledig, og det ulovlig å sette opp navnet på en venteliste. La oss få vite hvor mange tusen det I Norge som egentlig burde hatt en sykehjemsplass. Nei, ventelister skal vi ikke ha. Dersom en person blir vurdert til at sykehjemsplass det eneste som rett, så inntrer den retten øyeblikkelig, og da har de krav på en sykehjemsplass. Men vil ikke det være et tilbakeskritt å begynne å operere med ventelister igjen? Nei, det vil være å slutte å lure hverandre til å tro at alle som trenger det får sykehjem. Det vet vi at ikke riktig. Hei. Hei. Hun vil gjerne vise frem det som fungerer, men innrømmer at situasjonen kunne vært bedre. Nei, jeg ikke fornøyd før alle som trenger en sykehjemsplass faktisk får det. Men for eksempel Oslo kommune, hvor Carl I. Hagen stiller til valg, så har altså ikke sykehjemsplassene økt. De har tvert imot blitt redusert. Og det får 85-åringen merke. De har klaget på avslaget, men tiden går. På grunn av ferieavvikling og sykdom I Oslo kommune klagesaken utsatt.